I Bergen kommune kan alle innbyggerne nå benytte helsenorge.no for å kommunisere digitalt med kommunens helse- og omsorgstjenester, samt få tilgang til egne helseopplysninger. Hjemmetjenesten får nå all informasjon om brukerne på sin mobiltelefon, inklusive elektroniske nøkler. Kombinasjonen av digihelse, elektroniske låser og mobil omsorg gir store gevinster. Hjemmetjenesten i Bergen kommune så har vi tatt i bruk mobil omsorg. Det gjør at hjemmesykepleieren, når hun kommer ut til pasienten, så får hun den informasjonen hun trenger, har den i hånden i sanntid og slipper å ringe inn og bruke mye tid på byråkratisk ekstra arbeid. På den mobilen så har hun også tilgang til nøkkel til brukerne av hjemmetjenestene. Dette effektiviserer driften i hjemmetjenestene, og vi er også tryggere på kvaliteten, og vi er også tryggere på sikkerheten. Tilgangen til nøkler for eksempel, og tilgangen til journaldata, som er tryggere ved bruk av mobilomsorg enn de gamle systemene, papirer og fysiske nøkler. Vi så i Bergen at vi hadde gjennomsnittlig 200 bomturer innenfor hjemmehjelpen hver eneste måned. Og vi hadde et ønske om å redusere det. Nå når vi har litt tall på det, så ser vi at vel halvparten av avlysningene som vi mottar kommer mindre enn 24 timer før besøket skal finne sted. Og ikke minst med at vi får avlysningene via Helse Norge. Vi har også nå integrert med mobil omsorg, så når denne avlysningen kommer og den ansatte begynner på runden sin, så kommer meldingen fra Helse Norge til profil, og så går det melding fra profil ut til mobil omsorg, så den ansatte vet at herr Hansen er faktisk ikke hjemme i dag, så det besøket kan du stryke fra listen din og gå videre til neste. En av effektene av dette systemet med innbyggerdialog er at vi kan omdisponere mannskaper. Hvis vi får en avlyst oppgave som er av en viss tidsvarighet, si det er et oppdrag på en halvtime som utgår, så kan jeg kontakte vedkommende og legge inn et nytt oppdrag. Det er ikke sånn at vi har løse oppdrag liggende som vi skal putte inn, men det gir oss et bedre rom for å omfordele oppgaver. Det gjør at vi tror at brukerne liker faktisk å se når hjelpen kommer, og vi tror at de liker å se hvilken ansatte som kommer også. For når et hjemmebesøk er kommet på en arbeidsliste, så vil vi også kunne fortelle brukeren hvem som kommer på det hjemmesøket. Og det er selvfølgelig da informasjon kun til den påloggede brukeren, og deles ikke med andre da. Det finnes en funksjon i innbyggerdialogen der man kan som pårørende velge å motta varsel. Og de varslene går ut på om det har vært noen der. For ofte så kan det være at pasienten ringer til sin sønn eller datter og sier det har ikke vært noen her i dag. Da kan de faktisk vite jo, det har det. Jeg kan se at det var noen hos deg. De har kvittert for at de var der klokka 10:30. Og det geniale med Helse Norge er jo at pårørende trenger ikke bo i nærheten av bruker eller i samme kommune. Pårørende kan bo hvor som helst i hele Norge og likevel kommunisere med tjenesten i Bergen kommune eller den kommunen som har dette. Eller de kan bo i utlandet. Det viktigste er jo at de har tilgang til Helse Norge. Jeg kan ikke drive nok reklame for dette, for det er en kjempeløsning. Så jeg håper at både våre brukere og andre i Norges land og rike vil ta dette i bruk. For det er en enkel ting, og det er en god ting.